Ja, nå har vi god tid, vet du. Har vi det? Ja, Magda har dratt på salg allerede. Og da har vi god tid? Ja, det har vi vel. Gjelder det meg også, mener du? Ja. Ursula, jeg spør meg, hvorfor har jeg god tid selv om hun er på salg? Ja, har du dårlig tid i dag, altså? Nei, tilfeldigvis så har jeg ikke det. Du, tenk deg det. Nå er det så mye fine tilbud på salg, altså. Noen ting har til og med opp til 70% avslag. Tenk deg det. Nei, ja. Da er det ikke mye å gjennombetale, vet du. 70%, det blir altså da blir det... Ikke si det, ikke si det. Kan det stemme? Det er bare 30 kroner. 30 kroner, 30%. Hvis det er 70% rabatt av den totale prisen. Ja, så, ja. I går så fant Magda en sånn, en par med sånn tights i en sånn restekurv. 40 kroner. Kjøpte du Kjøpte Magda tights? Ja. Hva skal hun med det? Ja, nei, si det. Kanskje hun kan bruke det på karneval, vet du. Hun kan jo kle seg ut som medisterpølse, ikke sant?